Nice! Var det hjemmekoselig? Ja. Ja. Æsj. Jeg er glad jeg skulle gå i timen med den dumme læreren. Det er ikke en dritt uansett, liksom. Herregud. Faen. Jeg var på do, ass. Synd du ikke tok med potta, da. Hva søren er det hun har på seg? Ja, hva faen? Det ser ut som en jævla søppelsekk. Hva tenkte hun tok med? Vi tenkte ikke. Herregud. Faen da, trenger noe å drikke. Åja. Her da. Hva var det? Julie! Gå ut og sjekk. Jeg får vel det da. Yeah.